Ja, men jeg synes i alle fall at det kult med folk som begynner å bli opp I årene, og alle begynner liksom å, skal begynne å bli litt sånn, og typisk man begynner å få litt sånn høyere bredde meninger når man passerer 30 og sånn. Jeg synes det skikkelig ekkelt. Skal bare holde deg skikkelig, gjerne sur, bitter. Skal bare, ekte punkrock skal være, ha en ordentlig bitter undertone. Det synes jeg kult, og... Så lenge det ikke... Det kan godt være på kødd, men det var viktig at... Men hvis det kristen punk, og de nettopp har blitt frelst, så må det vel også være lykkelig. Jeg fikk penger til månedskort en gang I måneden, og så valgte jeg å snike på T-banen til skolen hver dag I stedet, sånn at jeg kunne kjøpe plater for de pengene. Og så sneik jeg inn plater, så jeg hadde en platsamling som vokste og vokste, uten at jeg hadde noen penger. Men liksom så at du får, men det liksom at unge folk gjør sånn da. På en måte, eller liksom ikke at de skal snike på trikken, men altså at det, du skjønner hva jeg mener, med at de gjør en innsats for å gi de selv noe som betyr noe. Jeg tror at musikk sånn generelt, eller I alle fall for min del, da, har liksom dessverre fått litt mindre verdi. Fordi at jeg før pleide å bruke alle pengene jeg hadde, og de pengene jeg ikke hadde også, på å kjøpe CD-er, og da følte jeg så utrolig sånn ansvar for å få valuta for de pengene. Nå når jeg bare, nesten bare streamer, så, så føler jeg at, at jeg ikke gir det nok oppmerksomhet som det fortjener. Nei. Det synes jeg litt kult med, hvordan Kristian Kallevik velger ut, og de som jobber her velger ut hva de skal gi ut, at, det alltid det veldig sånn sjangerløst. Man kan ikke si at nei, de gikk ut pop, eller de gikk ut hiphop, liksom, for det er jo veldig sånn personlig, liksom, hvordan de føler det når de hører det, da, på en måte. At det så gøy at det fortsatt finnes et plateselskap som sitter og føler på musikk når de skal velge ut hva de skal jobbe med, I stedet for å se på PR-budsjett og potensialet for inntjening. Det ser jeg veldig stas.